det her for meg ser jo ut som makt, egentlig. Altså, hadde jeg kunnet flytte den her inn i Danmark, så ville jo det gi meg en enorm makt. Ikke sant? Det er et veldig godt poeng. Det er en ny type makt. Jeg har hørt at flere norske bedrifter eies av Kina. Og det synes jeg er litt vanskelig å forstå. Hva betyr det for økonomien? Hva betyr det for meg og deg? Jeg heter Morten Skomsrud Andersen. Jeg er seniorforsker ved NUPI, der jeg forsker på hvordan verden henger sammen og hvordan land forholder seg til hverandre. Jeg er litt lei av å snakke om Trump. Ja. Hvis du ser på det som skjer i USA, da, litt av de samme tingene skjer jo i mange land, at man begynner å se litt mer innover. Da sier man ofte at det er proteksjonistisk fordi man vil beskytte sine egne industrier, ikke sant? Så da er det noen land som lukker seg, rett og slett. Men hva skjedde da? Stater sånn som Kina begynte å fylle litt av det vakuumet som oppstod når USA trakk seg tilbake. Så de har blitt forkjemperen for liberalisering, for åpen handel, åpne investeringsstrømmer og så videre. Det er så snedig, for et helt annet bilde også enn det jeg har for eksempel av Kina. Ja, hvis det er penger da, eller investeringer som kommer fra Kina. I 2008 investerte de 7,5 milliarder. Hvis vi spoler frem til 2016, så var kinesiske investeringer til Europa 375 milliarder. Det er forholdet. Det her for meg ser jo ut som makt, egentlig. Altså, hadde jeg kunnet flytte den her inn i Danmark, så ville jo det gi meg en enorm makt. Ikke sant? Det er et veldig, veldig godt poeng, fordi det er en av de tingene man er bekymret for, er jo at det skal skape sånn avhengighetsforhold. Hvis det blir en krise, for eksempel, en gang i fremtiden, så kan de si, ok, gjør som vi vil, eller så kutter vi internettet deres. Eller så kan dere ikke få vaksiner. Før, hvis man ville bli en mektig stat, så måtte man ha masse våpen og svær styrke. Svær hær og hangarskip og sånn. Ja. Mens måten man bygger seg opp til å bli mektig på da, i dag, ser ikke helt like ut nå som man gjorde på 1800-tallet. Nei. Jeg vil si at dette er en investor fra Kina. Og dette er den norske bedriften. Det er profitt som driver det, ikke sant? Det er derfor de investerer. Men hva skjer da hvis motivene plutselig forandrer seg? At det ikke er profitt lenger? At staten står bak og kontrollerer noen av de oppkjøpene. Det er da man begynner å tenke på, kanskje det er noen sikkerhetsrisikoer. Det vi ser på er egentlig det dilemma mellom at vi vil gjerne være åpne, men så må vi også passe litt på sikkerheten vår, fordi det er nye land. Akkurat som metalldetektorer på flyplassen, ikke sant? I 99% av tilfellene så er det ikke noe stress, det går helt fint. Det er veldig mange stater nå som innfører sånne metalldetektorer, og prøver å luke ut investeringene som kanskje kan være risikofylte. At en pipe nesten alltid dårlig idé, da kommer det ikke noe penger inn til landet. Nei. Skal den pipe veldig sjeldent, kanskje dårlig idé, fordi da kan han snike seg inn. Ja. Så man må finne den balansen mellom å være åpen og passe på sikkerheten vår. Som regel i 99% av tilfellene så er det kjempebra å være åpne. Få masse penger inn som man trenger. Sånn generelt så kan vi si at det har tippet litt for mye kanskje i sikkerhetsretningen nå versus åpenhet. Og Norge er et lite land. Velferden i Norge avhenger faktisk veldig mye av investeringer.